Hallo, der er, folkens. Jeg må finne hvordan jeg skal holde denne greia. Lenge siden jeg vlogget. I dag skal jeg på barnteater og spille. Vi spiller Aladdin og den magiske lampen. Ikke Disney-versjon. Det er litt vår egen versjon. Men ja. Det var premiere i går, og da prøvde jeg å vlogge, men jeg fikk ikke til. For det ble så mye styr. Da har jeg fått på meg kostymer og greier, og er klart å dra. Og jeg spiller da trollmannen Jafar i den forestillingen her. En sånn skurk. En sånn onning. Så det er veldig tøft da. Så det blir gøy. Glemme etter det. Det er ikke premiere i dag, den som jeg har sagt tidligere. Så, ja. Så jeg farget håret mitt svart, med sånn spray. Så det er stift og svart. Det er sånn bakoversvis. Så skal jeg sette meg i bilen, og skal jeg komme og gåre til teatret. Og så klokka 4, så går det av stabelen der da, med forestilling. Så. Jo. Hei, Hedda! Hei! Skal du spille teater i dag? Nei. Jo, det skal du. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Jo, du skal danse. Og selge godteri. Tendi. Herregud. Det er sånt du gjør på teater. Fuck yeah. Hæ? Bare, ok. Ok. Oi, Gud, ja. Ånden i lampen! Jalla! She's orange! Ja, og blå. Det er ikke Disney-versjonen av Siri. She's a girl! And she's so perfect for the part. Selv om det hadde vært mye bedre da, men altså... Hvis vi hadde hatt Disney-versjonen, så måtte jeg innrømme at jeg kunne ha gjort. Da kunne du vært Jago. Papagøya. Ja, jeg er veldig irriterende. Ja, men du hadde vært så perfekt. I spill! Velkommen til... Backstage med Anna! Ja! Skal vi gå backstage? Kamera, kamera, Marianne, kamera! Det er YouTube. Hello! YouTube! Nå skal vi på isjakt. Hæ? Vi skal på isjakt. Ut og gå på iskremjakt. Det er ispillen. Iskremjakt! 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 Ok, nå skal vi gå backstage. Dette er scenen. Her er det scene. Her er den magiske hula. Nei! Her er den magiske hula med masse sånne skatteting. Jeg husker dem ser. Vi kan gå ut her, men det er veldig lite lys, så vi går. Ja. Så vi går her. YouTube! Det er YouTube. Ja. Her sitter vi når vi venter på, å gå på scenen. Her er min plass. Her er akkurat det samme. Og Anne og dem er gått fra han, Lis. Han har dere sett før, for han hadde hovedrollen i fjor. Hvis dere lurer på kameraet, så er det skuttet til trynet, så det er fordi jeg skal... Du ser alltid skuttet til trynet. I know. Takk for at du er ærlig. Og her sitter jeg, der ligger han Dumbo. Ja. Der sitter jeg med en veldig stygg slangemaske. Den her er dritfint. Den sitter jo søstra di på. Ja, den er. Hallo, hva spiller du, og hva heter du? Jeg heter Ariel, jeg spiller Venton Aladdin. Bra. Her har vi akkurat samme folk sitt her og bare... Hva for det? Og bortover der er sminken, men dit kan vi ikke gå, for det er så mye folk. Ja, da går vi inn hit. Da er vi ute på scenen igjen. Og vi kan jo vise kulissene da, det er jo... Ja, men det gidder ikke det. Jo, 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 det må du gjøre, Anna, må vise kulissene. Hva er det her, Anna? Brennegitt hans. Hvor er vi nå? Her er en sånn der dude. Er han veldig stygg i bakgrunnen der? That's me. Og der setter jeg med mygga og utstyr. Og en stor iMac. Ok, si det en gang til. Du må vise Ja, ok, da sier vi tusen takk for backstage. Da var vi ferdig med det der styret der. Ja, da er det lille sang. Rammeldame!
du spørs hvor gammel dame i fjor da. Skal du være med du også? Ja! Hun spiller også Aladdin venn. Så ser du ikke meg gammel kone? Jeg har sminket meg selv. Og som har kaninare. Mor til Aladdin, hei hei. YouTube, yo! Og borti dessa der så sitter prinsen. Som du skal ta nå. Ja, jeg, hvis dere ikke har fått med dere, så spiller jeg The Bad Guy. YouTube, hallo! Jeg har hørt at det bare to billetter, ja. Vi gjør YouTube. To billetter? Skal du være med? Hallo! Hvis lille sa han. Altså, det der klarer ikke jeg. Det klarer jeg, klarer jeg. Åh, slutt! Slutt! Bare slutt! Gud, altså, jeg blir så irritert. YouTube! Jeg kan ikke ha mot Tonje, for da blir mora til Tonje sur. Vi kan gå på teknikken. Ja, det har vi gjort. Der har vi ho, Maggie Danser, som har veldig fint hår i dag, og grønt hår. Jeg har svart hår for en gang selv, så er det sånn. Du, kom og kjenn på håret mitt, Hedda. Kjenn på håret mitt, det kjennes ut som sånn hard spagetti. Der kommer prinsesse Jasmine. Det var prinsesse Jasmine. Og der har vi den lille elefantridende danseren. Du danser. Det er en vakt i vinterjakke. Men, folkens. Det finnes bananer. Nå vil jeg høre, hva er det beste med Aladdin? At folk dør. Hva? At han dør. Du må ikke spoile! At han dør, ja, jeg dør. Spoiler alert. Men han kommer tilbake til livet i siste liten. Ja, jeg, man vet jo egentlig ikke helt om jeg dør. Nei. For jeg blir bare stukket, så dette er ned et stup. Ja, men du kommer jo tilbake. Ja, så blir jeg maltraktert av to tigre. Ja. Geparda! Ja. Nei, jeg synes det er best før vi liksom. Altså, den beste scenen jeg synes er den der... Jeg liker når du synger. Ja, det er den artigste scenen å gjøre. Ja, men den artigste scenen å se på er Jasmine stelt. Ja, jeg elsker den. Jeg visste ikke at dere skulle ha et telt en gang. Hvorfor skjer det? Det er når de sitter og babler. Nei, også det der når Kleopatra blir bytta med slangen. Nei, for sent. Og så, vet du hva, i går, vi hadde premiere i går, da fikk jeg akkurat de reaksjonene jeg ville ha. Alle begynte å flyre, og så hadde Elsa begynt å skrike. Det var en liten unge som skrek. Var det Ingeborg? Nei, det var ikke på Ingeborg. Jeg kommer ikke til å være svart. Magen min knurra. Men ok, da sier vi tusen takk over og ut. Bye. Kan jeg få sånn? Jeg slo til Aladdin sånn. Prins Abdul Had. Der kommer prins Abdul Had. 1, 2, 3, dab. Mahmed. Du, hvem er det som har pakket baggen din? Mahmed. Var det Mahmed? Ja. Og Mahmed. Haugenstua. Haugenstua, stedet mitt. Haugenstua. Haugenstua, Haganby. Vi er beste byen i hele Norge. Nei, det er vi ikke. Nei. Jeg liker ikke August. Jeg blir jaget av to små gatebarn! Hjelp meg! Nei! Til slutt. Det ble sånn pass mye filming, tror jeg. Tror det blir bra. Og da vil jeg bare takke for at alle har sett på vloggen, og skrive i kommentarfeltet hva dere vil jeg skal vlogge fremover. Mye som skjer i teaterverden fremover, så det
er artig. Men også hva dere vil se meg synge av coveret og slike ting. For jeg kan cover andre ting enn musikaler hvis folk er interessert i det. Det bare skrive hva dere vil, jeg skal cover det. Så går det. Skal se hva jeg kan få til. Så vi snakkes. Og husk å trykke like og abonner da.